damer og herrer, ta godt imot kveldens konferansierer Gjertrud Gynge og Pål Christian Eggen. Hjertelig velkommen til det norske teatret og Hedda-prisen 2013. Den høge mannen blei forbanna. Han gikk for å snakke til noe annet. Han greip et par bøllefrø. Og dunka deg til deg var død. Nå det slutt på flir og hår. Dei hadde livet på lån. Han dunka bøllefrøa slik at nå har alle blitt liv. Små og ekle bøllefrø, dei fortjente å dø. Små og ekle bøllefrø, dei fortjente å dø. Ja, det vel mange spente nominerte her, så det vel egentlig bare å begynne å dele ut prisene, Gjertrud. Mine damer og herrer, Toralf Mørstad! Ja, jeg har fått gleden av å dele ut prisen til beste mannlige hovedrolle. Og de nominerte Ingar Helge Gimle for rollen som Willy Loman i En handelsreisendes død av Arthur Miller. Paul Ottar Haga for rollen som Edgar i Dødsdansen av August Strindberg. Og Nils Ole Oftebro for rollen som Stalin i Diktator mot dikter av John Hodge. Ja. Ja. Årets pris for beste mannlige hovedrolle går til Ingar Helge Gimle. Tusen takk. Rørt. Synes det den vakreste rollen jeg har spilt. Det var En handelsreisendes død. Der kjenner jeg meg igjen, og der kjenner jeg min far igjen og alle fedre. Som ikke alltid strekker til. Årets Hedda-pris til kvinnelig hovedrolle, Giske Narman. Herregud, tusen takk til juryen. Dette trodde jeg ikke. Og så Eirik Stubø. Det en ære å få jobbe med Eirik. Det så åpen og søkende og ærlig. Og 100% til stede. 100%. Det var nesten sånn at jeg tenkte det var helsefarlig. Årets pris for beste mannlige birolle går altså til Espen Klaumann Høyner! Jeg vil takke dramaturgiate på Trøndelag Teater. Og det jo altså det for en fersk skuespiller så man liksom ikke helt klar over den der altså dramaturgens voldsomme funksjon hva skal jeg si for noe? Altså jeg bøyer meg støvet for dramaturgene. Og så vil jeg takke klassen min på teaterskolen. Som jeg elsker overalt på jord. Fjerdeklassens produksjoner. Shit, ja nå jeg snart ferdig. Tusen takk.
Til Hilde Brinkmann Børresen som hadde regi. Teatersjefen som lar meg som snart pensjonist eller burde ha vært det, fremdeles få oppgaver. Dette blir en bra dag, kjenner jeg. Tusen hjertelig takk. Jo, og så vil jeg bare si at jeg elsker teater! Hedda er et fantastisk navn på en norsk teaterpris. Men Hedda er også et fantastisk navn. Og jeg må få lov å fortelle dere at for bare et par timer siden så fikk mitt barnebarn, mitt første barnebarn, navnet Hedda. Blir du med meg, så setter vi oss i lag på Sommerklag-trappa. Og så var det Mildrid Reinholdsen som var kjent for det motsatte. Uansett hva hun hadde å fortelle, så hørtes det ut som hun hadde vunnet i tipping. Torgrim! Torgrim, det ligger en død katta i skuffa! Og vet dere hva jeg nå har fått med? Jeg har fått med dobbeltsidig lungebetennelse. Og et sår på leggen som ikke vil gro, vil du så? Og så sykler vi videre. Ohoi, forbi Frikirken. Og forbi Bedehus. Og der inne går det varmgang på flanellografen i hyrdefigurene. Og vi hyler og oljer, for vi er kommet til en bratt bakke ned mot havna. Hei, hei, alle sammen. Det er artig at et gudsord fra landet, slik som jeg får lov å komme inn til Tigerstaden og levere ut en pris. Og som en bonus til den som har sett det før, inspireres det også til å minnes hvor i livet du var da du så Stalker. Årets pris på årets forestilling går til Stalker. Ja, da er vi ved veis ende. Ja. Vi har fått vite hvem som vant Hedda-pris i år. Så da er det vel ikke mer å si? Nei. Jo, vi må si takk for i kveld. Det må vi. Og så er det en ting jeg har lurt på, Gjertrud, før vi slutter. Hva da? Held du av meg? Gjære kva! Held du av meg? Vi er gift! Hva? Ja. Ja. Men held du av meg? Held jeg av han? Det endrer ingenting, men kjennes greit. Etter 25 år. Ja. Takk for i kveld!